Tiden har endelig kommet for jul i november. Hver dag leverer vi en rykende fersk episode av Looney Tunes. Julen så for dør, vi blir glade når det snø. Jeg satte meg på benken og frøs som aldri før. Veller julestrømper drikke gløgg? Å, se det laver ned! Pynter juletreet vårt og nissen har jo gaver med. Kaken den glutenfri. Eggen gjør meg kjempeblid. Ny figur på bilen min. Lasse så på himmelen. Chili juletre er dan. Barnet lå der som et lam. Julebussen kaster loss, gledelig jul til alle. Jul i november, start 1. november på Cartoon Network.